Kabinansatte i SAS sier ja til ny avtale. Sykefraværet har økt kraftig. Forhandlingsstart for helikopterpiloter i Bristow. Hei og velkommen til en nyhetsoppdatering fra Parat 24 fredag 13. september. Parats kabinmedlemmer i SAS sier ja til ny avtale. Det ble klart etter uravstemningen som hadde frist 11. september. Leder for SAS Norge kabinforening, Martinus Røkkum, sier resultatet er gledelig, men samtidig viser at medlemmerne forventer forbedre arbeidsforhold og lønn i årene fremover. Nye tall fra NAV viser at sykefraværet har økt kraftig så langt i 2024. Leder for samfunnspolitisk avdeling i YS, Hege Herø, sier fraværstallene ikke er lystig lesning, men at arbeidet for å redusere sykefraværet ikke må resultere i tiltak som rammer de svakest stilte. Det er ingen enkel løsning. Det handler om mange små virkemidler som må skrus til for at vi skal få det til. Bedre forebyggende arbeidsmiljøarbeid, for eksempel. En tredjedel av sykefraværet er arbeidsrelatert. Da må vi se på forholdene på jobben. Og når vi snakker om arbeidsmiljø, så har vi jo lett for å tenke at dette handler om trivselstiltak. Men arbeidsmiljø handler om planlegging, organisering og gjennomføring av arbeidet. Hvordan kan vi gjøre det på best mulig måte? Og vi vet at det funker når vi virkelig jobber systematisk med det. Lønnsforhandlingene for helikopterpiloter i Bristow finner sted mandag og tirsdag. Forhandlingsleder for Parat er Lars Petter Larsen. Det er lønn, helt klart, som må opp. Og i tillegg så er det å beholde de opparbeidede rettighetene som våre medlemmer har hatt over mange år. Husk at du kan holde deg oppdatert på disse sakene og lese flere nyheter på parat24.com. Det var alt vi hadde for denne gang. På gjensyn.